Det full stans i jernbanetrafikken gjennom Oslo sentrum etter en brann i tunnelen mellom Oslo S og Nationaltheatret. Skadeomfanget i tunnelen foreløpig ikke klart, men det går neppe tog gjennom hovedstaden i morgenrushet i morgen. De venter og venter og venter. Venter på toget til Bergen. Har du ventet lenge? Ja. Det skal nytte buss fra spor 19. I hele dag har det vært mange som har måttet vente på Oslo sentralstasjon. All trafikk gjennom Oslo-tunnelen har vært stengt, og trafikken vil tidligst åpne i morgen formiddag. Vi har brann i en kabelgate, ca. 300-400 meter inn i tunnelen. Ja, det mye røyk, og det røyk fra brannstedet og til Nationaltheaterstasjon. Togene mot vest ble erstattet med buss, men passasjerene til Bergen var heldige. Deres tog ble ikke kansellert, men måtte kjøre den lange veien om Gjøvik for å komme frem. Nå har jeg fått funnet deg et hjørne her, da. Ja. Skal jeg heller ha et hjørne på toget inn her, da. Vet du noe om hvordan, når dere kommer dere av gårde? Har ikke peiling. Og det dårlig. Det jo underholdning, da, i hvert fall. Ja, ja. Ja, dette en dans. Kraftig forsinket kommer toget endelig inn på perrongen. Skadeomfanget på tunnelen ikke kjent, men de som skal mellom Skøyen og Oslo S i morgen bør belage seg på forsinkelser og buss for tog. Det valg i Japan i dag, og tidligere statsminister Shinzo Abe kan feire et solid comeback. Ifølge valgdagsmålinger får konservative AB og hans parti ren flertall.